Et halvt år før landsmøtet i 1965 uttalte Einar Gerhardsen i et avisintervju at han ville trekke seg som formann, og at nestformann Trygve Bratteli trolig ville overta etter ham. Men ønsket han egentlig Trygve Bratteli som sin etterfølger? Nei, han gjorde ikke det. Og det kunne jo være mange, mange grunner for det, vet du. Jeg mener, ikke minst i måneden etter 1972, så spurte jeg meg selv, hadde kanskje Einar rett? At Trygve ikke var den som kunne lede dette partiet i storm og stille? Så han mente han savnet vesentlige forutsetninger for å være en partileder. Vanskelig for å få kontakt, ikke sant? Det var jo det Einar alltid fremhevet. Denne stumme mannen, denne som dere kaller Svings, ikke sant? Det var det ene. Og det andre, en manglende evne til å slå til. Fatte vedtak. Trygve satt kanskje alt for lenge som en kronprins, som annen mann, som ikke behøvde å ta avgjørelsene. Så det er denne mangel på liksom handlingsevne når det skulle handles, den så Einar klart og var betenkt.